Se for deg at du er blitt svindlet på nett når du skulle kjøpe en vare fra en privatperson. Du googler hva du skal gjøre nå. Da får du opp råd om å kontakte politiets nettpatrulje. Men hva er egentlig politiets nettpatrulje? Det skal vi komme tilbake til i slutten av episoden. Velkommen til Rimelig mistenkelig, en podcast om kriminalitetsutfordringer i Øst politidistrikt. Her skal vi snakke om hverdagskriminalitet som vi ser mye av, svare på spørsmål fra befolkningen og snakke om aktuelle tema. Hei, og velkommen til en ny episode av Rimelig mistenkelig. Det er som vanlig meg, Gabriella, som i studio, og med meg så har jeg Jostein. Yes! Det er fast inventar i podcasten det. Begynner å føle meg ganske fast her nå. Ja, det er veldig kjekt at du vil være med. Ja da, det er gøy å sitte her og prate litt med deg om digital kriminalitet. Så bra. Det var jo sånn at vi egentlig skulle snakke om tyveri av båtmotor i dag, men på grunn av streiken så måtte vi rett og slett kaste oss litt rundt og bytte tema, for gjesten vi skulle ha på besøk kunne ikke komme på grunn av streiken. Ja, og nå er jo streiken over. Den sluttet i går, og da avslører vi jo at det nå er torsdagen vi spiller inn denne episoden. Ja, sånn er det i showbusiness, sånn vet du. Sånn er det, det er ikke live. Men vi må jo bare da prøve å finne noe annet. Ja, og da tenkte vi jo at vi har jo nevnt at denne podcasten skal inneholde litt gjester fra politiet som skal snakke litt om sin hverdag og ja, rett og slett tema de tenker at flere vil høre litt om. Og da tenkte vi jo at den første og beste gjesten er jo oss selv egentlig. Det gjør det også enkelt på grunn av streiken, så slipper vi å avtale ting på forhånd. Ja, det er jo noe med det. Og det er jo sikkert mange som fortsatt ikke vet helt hvor nettpatruljen egentlig er og hva vi gjør. Ja, det møter vi jo også internt i organisasjonen, så jeg tenker at dette er fint å gjøre litt rede for. Ja, helt enig. Ja, og da tenker jeg at vi bare kaster oss ut i det, og det første vi skal snakke om som vanlig er jo hvilke kriminalitetstyper vi ser mye av. Det første vi skal ta for oss er spoofing. Og hva er egentlig det, Jostein? Ja, hva er egentlig spoofing? Det er jo et ord som blir kastet mye rundt for tiden. Men spoofing er enkelt greit at når noen får det til å se ut som de ringer fra et annet telefonnummer enn det de egentlig gjør. Og noe av det vi ser mye av er jo at det ser ut som det ringes fra enten banken eller fra politiet. Og dette gjør jo kjeltringene for å prøve å lure offrene sine. Da. Det nummeret svindlerne da får det til å se ut som de ringer fra, er gjerne søkbart på for eksempel gule sider. Hvis offeret er i tvil da, på om dette er en ekte oppringning, så ber svindlerne offeret om å søke opp nummeret på gule sider, for at de da skal få opp at dette er for eksempel Øst politidistrikt. Og som et offer da, så kan man jo forstå at da tror de jo at dette er ekte da, at det faktisk er politiet de snakker med. Og da er det jo lett å bli synlig. Ja, det er jo egentlig helt naturlig det. Man skal jo stole på politiet, tenker nå jeg. Men tydeligvis så er jo det litt vanskelig da. Ja, det er jo synd at man ikke skal kunne stole på dette nummeret man ser på skjermen sin, men sånn er det dessverre. Sånn er det blitt. Så vær alltid skeptisk til det. Så kan vi jo nevne da hvordan de prøver å lure de dem ringer, for i tillegg til at det skal se ut som det er fra for eksempel politiet eller fra banken, som også blir brukt mye, så har de jo en motivasjon med dette her. Og det de ofte gjør er å prøve å skremme deg som offer til å tro at noen har hacket seg inn i nettbanken din og er i ferd med å tømme den. Og for å hindre at dette skjer, så blir du bedt om å raskt vippse pengene dine ut av kontoen din og til det de kaller for en sikkerhetskonto. Og dette må jo skje med en gang, for du er jo ferdig med å bli digitalt ranet, påstår de. Men hvis du da gjør som de sier, og vippser av gårde alle pengene dine til den såkalte sikkerhetskontoen, så er egentlig pengene dine borte. Da har svindlerne lurt deg. Og vi har mange saker dessverre, hvor folk går på dette her, og det sier jo noe om hvor overtalende disse personene kan være, og hvor ekte det virker når de klarer å få folk til å vippse over 100 000 kroner. 100 000 kroner, ja. Det er kjipe penger å miste, faktisk. Ja, det er det. Men de som blir lurt, de er jo helt overbevist om at det er banken eller politiet de prater med, og har såpass høy tillit da, til disse institusjonene at de gjør dette her og tror faktisk at de er ferdig med å bli ranet.
noe som jo for så vidt er sant, men det er jo de prater med som er ferdig med å rane deg. Ja, ikke sant? Det her er jo vel det man kan kalle sosial manipulasjon, det ikke det? Mm-hmm. Har du opplevd en sånn samtale før, Gabriella? Jeg ble faktisk oppringt av noen som utgav seg for å være fra politiet, men da bare la jeg på, for at jeg hadde hørt om denne svindelmetoden. Ikke sant? Og det er jo egentlig råd nummer en da, for å ikke bli utsatt for dette her. Altså, det er vanskelig å beskytte seg mot å bli forsøkt svindlet på den måten her. Det må i så fall være å aldri ta telefonen når den ringer, men det synes jeg blir litt ekstremt. Slik at hvis det ringer noen og påstår at noen er ferdig med å tømme bankkontoen din, sier de er fra politiet eller banken, så vil jeg nok anbefale å bare legge på. Og er man i tvil, da, blir man usikker, så uansett, legg på, men så kan du da ringe til banken din på banken sin offisielle telefonnummer. De har jo gjerne et kundesendte nummer. Eller hvis det er, de sier at de er fra politiet, så kan du prøve å ringe politiet opp igjen på 02800 for å få avklart. Og hvis det da skulle det være reelt eller annet, så vil jo politiet da, eller banken vite om det. Mm, veldig godt tips. Så kan man jo si da at banken trenger ikke din hjelp for å sikre pengene ved at du skal foreta noe. Banken har tilgang til å kunne skjerme pengene dine hvis det er det som skulle være nødvendig. De trenger ikke at du skal vipse noe sted, heller ikke at du skal logge inn i nettbanken for å gjøre et eller annet for dem. De har den tilgangen de trenger. Ja, og politiet vil jo heller aldri be deg om å vipse penger eller oppgi bank-ID på telefon. Så det er bare å se bort fra med en gang. Ja, og så har vi jo hatt... Dette er jo ikke helt nytt fenomen. Altså, denne kriminaliteten har vært en stund nå, og dette har jo svindlerne finnet en ny måte å utnytte, da, at folk egentlig vet om den type svindel. Slik at i forrige uke så dukket opp en ny variasjon, hvor svindlerne spiller på denne frykten og later som de er fra banken og tilbyr noe de kaller for trygg spar. Og dette skal da være en type trygg sparingskonto, hvor du kan sikre pengene dine slik at du ikke kan bli utsatt for svindel. Og ber deg da flytte alle sparepengene dine over til denne trygg sparkontoen. Men dette er jo da nok en gang bare svindel. Slik at hvis noen ringer deg og tilbyr tjenesten trygg spar, så er det også bare å legge på. Ja, det alt det de svindlerne finner på, altså, de er jo veldig kreative. Da. Kreative, det skal de ha. Ja. De er kreative. Ja, men fra spøk til alvor så er det jo veldig trist at man ikke kan stole på de som ringer. Ja, det er sant. Og jeg håper jo at teknologien kommer litt videre etter hvert, og at vi får løsninger hvor man kan ringe og at man kan stole på det nummeret som kommer opp. Da. Mm. Og frem til den teknologien finnes, så må man bare være litt kritisk og gjøre... Altså hvis noen ber deg om å oppgi personopplysninger, vipsavhenger, bank-ID, hva som helst, per telefon, legg på og ta kontakt med den bedriften eller de som prøver å kontakte deg, der du vet at du faktisk får kontakt med akkurat de. Ja, for det er jo litt viktig å få frem også at ja, politiet ringer jo faktisk til folk. Og det kan jo være at den som ringer deg faktisk er fra politiet. Ja, nettopp. Så for ikke skyte oss selv helt til foten her, så er det viktig å huske på det også. Politiet ringer folk, men vi spør aldri om bank-ID, vi spør aldri om å vipse penger, ja, og annen sensitiv informasjon. Ja, og jeg tenker det er helt innenfor å legge på, selv om det muligens er ekte politi som ringer, men ring da opp igjen på 0-2-8-2 og spør om de prøver å få tak i deg. Ja, det var en bra idé. Mm. Neste tema er jo det jeg så kreativt har valgt å kalle knust telefonsvindel. Det er da at en datter eller sønn sender melding til mor eller far og forteller at de har knust telefonen og at dette er deres nye telefonnummer. De ber om hjelp med noen penger og at det haster. Mm. Hva bør man gjøre i et slikt tilfelle? Ja, jeg tenker jo at hvis du får en melding da fra et nytt telefonnummer, som du ikke kjenner fra før, som påstår at det er datteren eller sønnen din, så kan det være greit å ringe det telefonnummeret for å høre om det faktisk stemmer. I hvert fall hvis han da begynner å be om hjelp til å betale noen regninger eller vipse noen penger. Og så er det greit å få frem her også at dette handler da hovedsakelig om voksne døtre og sønner. Så de som blir lurt av den type svindel, de er jo godt voksne mennesker som har voksne barn. Ja, nettopp. Men det viktigste tipset er jo egentlig å da ja, som sagt, ringe og høre om det faktisk er datteren eller sønnen din.
Du kan jo også ringe det nummeret du allerede har til datteren eller sønnen din. Det kan kanskje være det beste tipset. Ring det gamle nummeret og hør om det noen hjemme der. Ja, jeg tenker du kan jo ringe begge nummer for den saks selv. Hvis det en svindler, så vil jo ikke han eller hun tørre å ta telefonen. Nei. Og så har vi jo erfaring fra tidligere også lignende type svindler, at de har veldig mange gode unnskyldninger for hvorfor de ikke kan prate på telefonen, disse svindlerne. Nettopp. Mm. Og de ber jo, eller sier jo at det haster veldig å få vipset eller betalt den regningen. Men det er jo også noe vi kjenner dem fra de fleste andre svindler, at de prøver å få det til at ting haster. Og som vi kanskje har nevnt tidligere også, er at jo mer noe haster, jo større er sannsynligheten for at det er svindel. Japp, yep, det er god huskeregel egentlig. Når vi først snakker om denne type svindel, så kan jeg også knytte på en ny metode som vi fikk vite om i går. Og her er det at du blir kontaktet gjerne via Snapchat av en venn som ber deg om hjelp til å vipse noe. Altså denne vennen sier jo at han skal kjøpe noe på nett, for eksempel på Tice eller på Marketplace, men har problemer med vipsen sin. Så han lurer på om du kan hjelpe til å vipse, for dette må gjøres raskt. Men det du ikke vet er at vennen din har fått sin Snapchat-konto hacket, slik at det er en svindler og ikke vennen din som ber deg om hjelp. Og i det du vipser penger, så er de pengene borte. Her er det jo også noen råd å komme med. Først og fremst være oppmerksom på denne modusen, eller metoden, at hvis noen du kjenner tar kontakt med deg på Snapchat og ber deg om hjelp til å vipse av en eller annen grunn, så ta opp telefonen og ring denne vennen for å høre om det faktisk stemmer. På den andre siden så er det også viktig å sikre sine Snapchat-kontoer slik at ingen får hacket din Snapchat-konto. Og det viktigste du kan gjøre her, som vi også da var inne om i forrige episode, det er å beskytte kontoen med godt, unikt passord og totrinnsbekreftelse. Ja, fordi at hvis du ikke hørte forrige episode, så snakket vi om hvordan man kan sikre sitt digitale liv. Der Jostein kom med masse gode tips til hvordan man kan unngå å bli hacket eller få kontoen sin frastjålet eller noe sånt. Så hvis du ikke har hørt den, så vil jeg anbefale at du hører på den. Det kan vi absolutt anbefale, og hvis du har andre du er redd for at det har litt dårlig digital sikkerhet, så kan du tipse dem om den forrige episoden. Ja, vi opplever jo at veldig mange eldre ikke har helt peiling på hvordan de skal være sikre på nett, så tips de, tips besteforeldre, eldre foreldre. Ja, kan vi bli en koselig lørdagskveld og sitte og høre på podcast? Ja, jeg synes jo det. Da har vi snakket om en del svindel fra den digitale verden, men det skjer jo også svindler og annet i den fysiske verden. Og en av disse tingene vi ser gjerne på våren og tidlig på sommeren, det er dette vi kaller for pågående håndverkere. Men hva mener vi egentlig med pågående håndverkere? Jo, det er jo folk som møter opp uanmeldt på døra og tilbyr seg å fikse ting på huset, typ sånn håndverkertjenester da. For eksempel male huset eller fikse et eller annet på taket eller noen sånne ting. Ja, men er ikke det fint da? Det er jo kjekt å få håndverkere til å ordne ting. Ja, altså det er jo fint å få håndverkere til å ordne ting, men ikke akkurat disse håndverkerne, skjønner du? Nei. Nei, fordi, si at du sier ja da, til at huset skal males for eksempel. Ja. Mens de da maler huset ditt, så finner de ting, finner i anførselstegn, som de mener på må fikses eller utbedres. Og da utfører de gjerne den jobben som de mener skal fikses. De gjør det dårlig, gjerne til og med gjør det dårligere enn det var i utgangspunktet. Ja, det hender faktisk at resultatet er dårligere enn det var. Ja, og det er jo ikke så bra. Og krever jo ofte veldig mye mer penger enn avtalt for utført, dårlig utført arbeid. Mm. Ja, det er jo ikke bra. Så har vi jo hatt flere tilfeller hvor folk naturlig nok nekter å betale for den dårlige tjenesten som er levert. Men da har vi sett at de kan bli ganske truende og pågående for å få betalt. Vi har jo også faktisk tilfeller der folk har sluppet disse håndverkerne inn i stua og fått veiledning i nettbanken hvordan de skal overføre penger til dem. Og da tror jeg faktisk at de har tatt litt mer penger enn avtalt. Ja, nei, det høres jo ikke bra ut. Og det enkleste her, sånn, det enkleste rådet vi kan gi, er jo vel kanskje å avvise disse håndverkerne i det de tar kontakt på døra. For jeg tror ikke det er noen seriøse håndverkere som faktisk reiser rundt og ringer på tilfeldig hus de påstår at trenger deres tjenester.
Nei, det kan jeg absolutt ikke se for meg faktisk. Min erfaring med håndverkere jo at de har så mye å gjøre at det nesten umulig å få tak i dem. Så, så hvis det et firma som har så lite å gjøre at de faktisk oppsøker hus, så kanskje ikke det firma du vil bruke uansett. Nei. Svindel eller lei. Veldig godt poeng. Ja, det var vel det som rørte seg av kriminalitetstyper i distriktet for denne gang. Så da går vi over til spørsmål fra befolkningen. Og det første spørsmålet vi har fått inn hva gjør politiet med folk som filmer på TikTok live mens de kjører kjempefort? Ja, her det jo to typer ting vi ikke liker. Det ene jo at de kjører kjempefort, og da antar jeg at det godt over fartsgrensa. Og det andre jo at de filmer mens de kjører, altså at de bruker mobiltelefon mens de fører en bil. Korrekt. Men hva gjør politiet, som du sa så fint? Nå blandet jeg Sør-Vest og Harstad, tror jeg. Ja, Beklager til alle som nå ble dialektforvirret. Ja. Jeg østlending. Ja, jeg kan bekrefte at Jostein snakker jo ikke dialekt vanlig, så... Nei, det det du som har monopol på i denne podcasten. Ja, nettopp. Nei, da det jo et par ting man må avklare først. Når vi får til sendt sånne videoer, så må vi jo naturligvis se nøye gjennom de. Ser man speedometeret på videoen? Ser man hvem som sitter bak rattet? Ser man om det her i det hele tatt i Norge? Der jo mange som har faktisk sendt TikTok-videoer til oss fra utlandet. Mm. Og det blir jo ikke noe vi kan gjøre med egentlig. Nei, altså når vi gjør undersøkelser og finner ut at dette her i USA eller Tyskland, autobanen i Tyskland har vi sett før, så ja... Spørsmålet hva gjør politiet med dette? Da gjør vi lite med det. Men det hender jo også ofte at vi ser at det i Norge. Ja. Ja. Da lar vi det ikke bare gå forbi. Nei, det gjør vi selvfølgelig ikke. Da tar vi en vurdering på om dette noe vi skal anmelde. Og tenker vi at det riktig, så gjør vi det. I noen tilfeller så velger vi også å kjøre det i forvaltningsbordet, som vi kaller det. Altså, du skal jo være skikket til å ha førekort, og hvis vi tenker at denne videoen viser at du ikke er skikket, så kan vi sende inn det til forvaltningskontoret, og så kan de ta en vurdering på å trekke tilbake førekortet. Da blir det ikke noe straffesak, men du risikerer å miste førekortet. Og her er det ikke nødvendigvis bare den ene videoen vi baserer det på, men kanskje det at du har prikket på førekortet fra før, kanskje det flere videoer som ligger på TikTok eller andre sosiale medier som viser at du kjører for fort, slik at her blir det en helhetsvurdering på egentlig hva vi gjør. Mm. Men ser vi sånn råkjøring i Norge, vi ser på speedometeret at det går alt for fort, og vi kan identifisere hvem som sitter bak rattet, ja, da gjør vi noe. Ja, naturligvis. Så ser dere sånne videoer på nett, så er det egentlig bare å sende inn tips til politiet om det. Ja, det rett til Nettpatruljen sin inbox på Facebook eller Instagram. Ja, det kan være kanskje letteste måten. Mm. Neste spørsmål er også en problemstilling vi klødde oss litt i hodet over, og det lyder som følger. Hei, jeg liker å sole meg toppløs i hagen, men naboen min som bor et stykke ned i veien mener han kan se meg og blir provosert. Gjør jeg noe galt? Og da regner jeg med at det en dame som soler seg toppløs. Men uansett, Gabriella, gjør vedkommende noe galt? Ja, gjør vedkommende noe galt. Da tenker jeg vi først og fremst skal være litt tekniske og si at etter straffelovens paragraf 298 så er det straffbart å utvise seksuelt krenkende eller annen uanstendig adferd i nærvær av eller overfor noen som ikke har samtykket til det. Så da blir egentlig spørsmålet, dette seksuelt krenkende eller annen uanstendig adferd? Ja, det er jo egentlig det spørsmålet blir, og jeg tenker at så lenge man ikke med vilje legger seg midt i glaningen foran naboen. For å provosere nesten? Ja, så tenker jeg at ikke det er det. Altså, hvis du hadde hatt et rekkehus hvor naboen var liksom rett ved og lett kunne se deg gjennom vinduet eller i hagen sin, og du hele veien legger deg der toppløs, så kan jeg jo se for meg at det kan være litt irriterende for den stakkars naboen. Men man må jo ta hensyn til at det er jo ikke alle som vil se deg naken på en måte. Mm. Da snakker vi ikke om straffbart eller ikke, da er det kanskje mer normal høflighet og folkeskikk. Ja. Men i Norge så er det jo for eksempel ikke noe forbud mot å sole seg toppløs på strand nå. Ikke sant? Så terskelen er vel ganske høy for at
naboen i dette tilfellet som faktisk bor litt nede i veien til og med, kan klage på dette, det... Nei, det tror jeg ikke han kan gjøre. Han kan alltid gå og klage og spørre om vennligst kan det være å gjøre dette her, men han har ikke noe rett til å kreve at du ikke skal sole deg toppløst. Så lenge du ikke står og gjør deg til og på en måte gjør seksuelle tilnærminger til personen, så burde du være på trygg grunn. Ja, så da tenker jeg svaret på spørsmålet er nei, du gjør ikke noe galt. Ja, da er det på tide å komme tilbake til hovedtemaet i episoden, og som sagt så skal vi jo denne gangen snakke om nettpatruljen. Ja. Ja, jeg er jo operatør i nettpatruljen, men Jostein her, han er jo faktisk avsnittsleder. Ja, jeg har jo fått gleden av å både lede og utvikle nettpatruljen som konsept, så dette har jeg egentlig gledet meg litt til å prate om. Ja, det er kjekt å høre. Da kan du jo kanskje begynne med å fortelle hva nettpatruljen er for noe, for det er det jo ikke alle som vet. Det er det ikke alle som vet, og det er et spørsmål vi har fått de 5 årene det har gått siden nettpatruljer ble opprettet. Hva er en nettpatrulje? Så vi skal prøve å gjøre litt rede for det. Først og fremst så er politiets nettpatrulje en avdeling hos politiet med internett som spesialitet. Nettpatruljen består da av politibetenter med politiutdanning, men i stedet for å kjøre rundt i politibil, som man ofte tenker på når man tenker på politiet, så jobber de foran en datamaskin og har internett som arbeidsplass. Konseptet nettpatrulje er jo cirka 5 år gammelt, og er jo i stadig utvikling. Og det er kanskje det jeg synes er morsomst med å lede nettpatruljen, er jo denne utviklingen. For alt det digitale vet vi at det går veldig fort, og det kommer stadig nye ting og nye utfordringer. Og samtidig så må jo da nettpatruljen også utvikle seg veldig kjapt. Så vi driver jo konstant med utviklingsarbeid på avdelingen. Helt i starten da, så bestod jo arbeidsoppgavene til nettpatruljen i å drifte politiet sine sosiale medier, og det er fortsatt dette veldig mange forbinder med nettpatruljen, både ute i befolkningen og også internt i politiet. Men nå har jo dette konseptet utviklet seg voldsomt, og er jo nå mye mer. Ja, nå var jo ikke jeg med helt sånn i starten av nettpatruljen, men i dag så er vi jo mer en aktiv patruljerende og oppsøkende enhet på internett. Og vi er jo synlig til stede i mange sosiale medier, og vi deltar i kommentarfelt og grupper, og vi møter ungdom på gamingplattformer. Og vi prøver jo å spre kunnskap om kriminalitetstrender sånn at folk kan være oppmerksomme, sånn som blant annet i denne podcasten. Sånn som vi blant annet gjør med denne podcasten her, ja. Mm-hmm. Ja, og apropos patrullering, så patrullerer vi jo mye på Facebook, det vi kaller for lokale grupper. Og dette kan jo være et typ grupper som «Hva skjer i Rakkestad?», for bare å ta et helt tilfeldig eksempel. Her kan vi jo legge ut aktuell informasjon som angår den kommunen lokalt. Vi scroller gjerne litt nedover i gruppene og ser om noen legger ut noe som kan angå politiet. Et eksempel på det kan være folk som har blitt frastjålet sykkelen sin. Da kan vi komme med tips om hvordan de kan anmelde det, viktigheten å ha med rammenummeret på sykkelen for eksempel. Ja, apropos rammenummer, så var det jo nå nettopp at politiet sporet opp en sykkel som var stjålet, som hadde GPS, og på samme adresse så fant jo mange andre stjålende sykler også. Og hvis man da har anmeldt tyveriet og rapportert inn rammenummeret, så kan jo politiet faktisk finne ut at ja, det er du som eier den sykkelen vi fant på det sykkeldepoet, og gi tilbake sykkelen til deg. Mm. Det er derfor det er veldig viktig å ha med dette rammenummeret når man anmelder sykkeltyverier, og det samme gjelder også egentlig serienummer på andre ting man måtte ha som kan bli stjålet. Ha et eller annet sted hvor du har notert denne serienummeret og rammenummer på verdifulle gjenstander, slik at du kan legge dem med i en anmeldelse, for på den måten kan politiet spore ting tilbake til leier. Absolutt. Men tilbake til patrullering på nett. Når vi er disse lokale gruppene som jeg snakket om, så fanger vi også opp signaler om hva som rører seg i lokalmiljøene, hva folk er bekymret for da når det gjelder kriminalitet, og vi kan videreformidle denne informasjonen til lokalt politi. Ja, en annen ting vi gjør på nettpatruljen er at vi følger opp mange tips om ting som foregår av kriminalitet på internett. For eksempel når vi får tips om hatefulle ytringer, så går vi inn og undersøker det tipset. Da er det ikke sikkert at man får med seg at politiet er inne og gjør undersøkelser. Men det er vi altså. Ser vi at noe er straffbart og burde anmeldes, så gjør vi det.
Om noe I gråsonen, så kanskje vi bare merker oss informasjonen som etterretning, og om det kommer flere tips på samme person, så ender det kanskje opp I en anmeldelse likevel. Ellers så kommer vi også ofte med mye råd til folk som tar kontakt med oss. Vi har blant annet mange som blir utsatt for seksuell utpressing på nett, som vi snakket om I første episoden av denne podcasten. Og dette tenker jeg også en viktig funksjon for oss I nettpatruljen, å holde dialog med befolkningen og gi råd. For veldig ofte så det ting folk har blitt utsatt for, som de kanskje synes litt flaut å snakke om, eller litt høy terskel for å ta kontakt med politiet. Når du kan ta kontakt enkelt på en litt sånn uformell chat, så det flere som gjør det. Ja, ettersom vi ganske gode på internett, så bistår vi jo andre deler av politiet med forskjellige oppgaver. Og dette kan for eksempel være å sikre bevis til straffesaker fra internett, spore opp IP-adresser eller eiere av kontoer på sosiale medier. Vi kan også gjøre undersøkelser når vi for eksempel leter etter savnet personer. Kanskje de har lagt igjen noen digitale spor på internett for eksempel? Dette jo arbeidsoppgaver og et felt, dette med å bistå de andre avdelingene med undersøkelser på internett, som I en voldsom utvikling. Men så det viktig å ta med da, at vi I nettpatruljen, vi ikke politiets spydspiss på digital kriminalitet og elektroniske spor, selv om vi jobber mer og mer med det. Jeg vil blant annet trekke fram avsnittet for digitalt politiarbeid, som står for den formelle etterforskningsbistanden I distriktet. Det jo de som har den virkelig gode kompetansen og kunnskapen om elektroniske spor, og som gjør en kjempejobb for distriktet, slik at politiet har mye større ressurser innen elektroniske spor enn det nettpatruljen står for, da, bare så vi ikke glemmer det. Men tilbake til nettpatruljen. Gabriella, du jo operatør på nettpatruljen og jobber med dette her hver eneste dag. Hva det du synes det mest spennende med å jobbe hos oss? Ja, jeg personlig synes jo at det forebyggende arbeidet det mest spennende, og da I form av å lage innhold til sosiale medier. Det jo det jeg hovedansvaret for, og da lager jeg innhold til Facebook, Instagram og til YouTube. Der jo noen nettpatruljer andre steder I landet som også driver med TikTok, men her I øst så gjør vi jo altså ikke det. Men da lager vi jo blant annet informative innlegg, hvor vi informerer befolkningen om forskjellige kriminalitetstyper de bør være obs på, sånn som vi også gjør her I podcasten. Vi lager også innhold fra politiets hverdag for å gi befolkningen et lite innblikk I hvordan det å jobbe I politiet, og bare lage innhold om hva som skjer rundt I distriktet. Men spørsmål vi får ofte, hvorfor bruker vi egentlig ressurser på dette her? Det jo for å bygge tillit mellom befolkningen og politiet, og for å komme med viktig informasjon, for det jo ikke det stikk under en stol at de fleste jo på sosiale medier, så det jo viktig å komme ut med informasjon og være der befolkningen da. Ja, det ikke tydelig med at vi har mange gode grunner til å være på sosiale medier, men samtidig så får vi jo stadigvæk spørsmål da, både fra befolkningen og forstått fra internt I politiorganisasjonen, om hvorfor politiet for eksempel skal danse på TikTok. Ja, jeg skjønner jo at folk lurer på det. Og det jo litt kleint. Ja, eller du må liksom se det fra et annet perspektiv, fordi at de nettpatruljene som har TikTok, de når jo til sykt mye folk. Altså det snakker om millioner vis med views på de her videoene. Og TikTok fungerer rett og slett på den måten at det som populært, det blir pushet ut til flere folk. Og det at de slenger seg på dansetrender, det jo en taktikk for å nå ut til mye folk, vise seg, hei, politiet altså på TikTok, her kontoen vår. Om ikke akkurat den dansevideoen var liksom veldig politiaktig, om vi skal si det sånn, så de I hvert fall synlige, de får mye mer følgere, og for en dansevideo så de 10 informative videoer om ting som faktisk politiet handler om, ting som politiet vil dele med befolkningen, viktig informasjon. Så det at det en dansevideo ny og ned, det rett og slett bare taktikk for å nå ut til flest mulig folk med, det, med andre typer budskap I andre videoer. Og ser vi på suksessen de har hatt de distriktene på TikTok, altså de når jo sjukt mye ungdommer som ikke vi klarer å nå via de andre kanalene. Så det jo et viktig arbeid, og så kan man jo synes at det litt pinlig med den dansingen, men den har noe veldig viktig for seg. Ja, det rett og slett en måte å nå ut til folket på. Det dansevideoer folk vil se, så det sånn man får følgere faktisk, rett og slett. Ja. Og da kan vi nå dem med
forebyggende budskap i tillegg. Mm. Så man må nesten være litt underholdende for å få folk sin oppmerksomhet, og så kan vi gi dem det viktige budskapet vi egentlig hadde lyst til å gi dem. Ja. Hvis du ikke har oppdaget politiet på TikTok enda, så skal vi få lagt med brukernavnene til disse kontoene på beskrivelsen til denne podcastepisoden. Ja, det er mye bra videoer der, både informativt og underholdende. Og noe klent. Nei, jeg synes ikke det. Du synes ikke det? Nei. Jeg synes det. Men jeg gammel. Ja, det nok noe med det å gjøre. Ja. Ok, da har vi gått gjennom mange av hovedoppgavene til nettpatruljen. Så er det greit også å få meg her, ettersom det er kanskje mennesker som ikke bor i Øst politidistrikt som også hører denne podcasten, at nettpatruljene kan operere litt forskjellig fra distrikt til distrikt. Slik at det vi har pratet om her nå, det er egentlig gjeldende for Øst politidistrikt, men veldig mange av de andre nettpatruljene har mye av det samme. Ja, og det er jo en nettpatrulje per distrikt. Ja, det var også godt poeng, Gabriella. Mm. Og det vi har pratet om nå er jo hvordan nettpatruljen faktisk jobber nå. Men som vi sa i starten, så er det en rivende utvikling, og vi må stadig utvikle oss. Og allerede nå så driver vi og planlegger for neste fase av hva nettpatruljen kan være for politiet og for befolkningen. Så det blir spennende å se hvilken vei vi går videre. Ja, veldig spennende. Ja, da tror jeg vi setter strek der for denne gang. Men da kommer jo selvfølgelig mange flere episoder, for vi har mye mer å prate om. Da vil jeg bare takke deg, Jostein, for at du nok en gang stilte opp. Det er bare hyggelig, og bare si fra hvis du trenger meg igjen. Det gjør jeg helt sikkert. Har du flere spørsmål om nettpatruljen, eller har du et spørsmål til nettpatruljen om et eller annet, så sender du det til oss på Facebook eller Instagram. Takk for at du hørte på denne episoden. Husk å følge podcasten for å holde deg oppdatert på kriminalitetsbildet i Øst politidistrikt.